og velkommen til luke 18 i Ræling Biblioteks digitale julekalender. Jeg heter Elin, og jeg bibliotekar på Ræling Bibliotek. Har du noen gang tenkt over at på engelsk så sier man Christmas, mens på norsk så sier vi jo faktisk ikke kristmasse eller noe lignende, men jul? Det norske ordet jul, det gammelt. Det kommer fra det oldnordiske ordet jol. Og grunnen til det jo at i Norge så har vi faktisk feiret jul siden lenge før kristendommen kom til landet. Det finnes ikke veldig mange kilder til hvordan vikingene faktisk feiret jul, men det finnes noe. Og så har forskerne sett på de skikkene som vi har i dag, og det som faktisk finnes av skriftlig materiale og det man vet, og så har de på en måte klart å sy sammen et slags bilde på hvordan vikingene faktisk feiret jul. Og en av de skriftlige kildene som finnes, det Håkon Godesaga. Det en av sagaene som du finner i Snorres kongesagar. Den boka, den finnes selvfølgelig på biblioteket og kan lånes der. Men den finnes også på nettet, så jeg har lagt en lenke nede i beskrivelsesboksen hvor du kan finne Håkon den gode saga og lese om hva det står om jul der. Der står det blant annet at det blir stelt i stand til jul for kongen inne på mæret. Og det står om blotene ved jul, og det står om gjestebud og hva de spiste og drakk. Veldig spennende. Så der kan du gå og lese om det. Den eldste kilden vi har som nevner jul, det Haraldskvadet. Haraldskvadet, det et skaldekvad fra slutten av 800-tallet og handler om Harald Hårfagre. Der det skalden Torbjørn Hornklove som skalder eller dikter om Harald Hårfagre og hva han tenker om jul i et tilfelle. Og nå skal jeg lese fra dette kvadet og om hvor Harald snakker om jul, eller hvor det står om Harald Hårfagres tanker om jul. Jul drikker han ute om han ene for å, den framlymte fyrste og leiker frøys leik. Ild ble han ung lei av, inneliv og gryter. Varm kvinnestue eller dunbløte votter. Jeg håper du syns det var interessant, og jeg har selvfølgelig også lagt en lenke til hele kvadet nede i beskrivelsesboksen, hvor du kan lese det på norsk, på nynorsk. Og det var alt jeg hadde for i dag, og så håper jeg vi ses igjen i morgen.